Oss så oss opp det påskefjellet, eller vi i Sverige, og feirer påske, og har jo alltid tenkt og grublet litt på hva jeg skal gjøre i påske i år, etter en lang sesong. Så det er jo, nå er det jo sånn at påske er jo tid for oss skiløperne, der vi kan slappe av litt etter en lang sesong. Så det er jo kanskje godt å på en måte komme ut litt av de rutinene der da, møte litt andre folk og kanskje ikke henge med dem som du henger med til vanlig når du reiser rundt om i verden. Så nå ble det noe sånn i år at Emil ikke hadde noe å gjøre i påska da, så da ble han med. Og det, så tenker folk kanskje vi har kanskje vært nok sammen, og jeg føler kanskje også at vi har vært litt mye, kanskje for mye sammen, og at vi nå igjen men nå møtes vi mer på privat, vil jeg si. Det som har tidligere vært på jobb, så vi skiller på det. Så klart. Og nå er det jo sånn at i baggen min så lå det igjen mye fra Kanada, og i baggen min også hadde han sine ting, så det egentlig en sånn synkrontur, der vi gir tilbake det utstyr vi har lov på og sånn. For vi må rydde opp litt etter en lang sesong. Men vi skal få en fin påske, og det håper vi dere har, som sitt på fjellet og kose dere med appelsin og kvittlunch og kakao eller hva det inne er. Så håper vi at dere har en fin påske, og at dere koser dere, og at dere får mye fine skidropp.